denne handlingsplanen med retningslinjer for prostatakreft er viktig. Det er viktig for å skape et likeverdig tilbud til alle i hele landet. Det er viktig fordi at vi vet at prostatakreft har økt veldig. I 2003 så var det 3000 menn i Norge som fikk prostatakreft. Nå er det kanskje så mange som 4003. Og det er viktig at de får behandling basert på den beste kunnskap, og som er systematisert, som det er gitt anbefalinger ut ifra, og som sagt at dette blir et likeverdig tilbud i hele Norge.